I dag skal vi se på A7R Mark 4. Dette kameraet har 61 megapiksler. Den har fått en ny litt over 5 megapiksel søker. Den har fått et nytt hus med bedre grep. Og dette er det første Sony-kameraet jeg får plass til lillefingeren, uten et ekstra grep. Bedre værtetting, to UAS2-spor. Den har fått real-time tracking, som A9 og A6400 har hatt. Den har fått en ny pixelshift-modus. Det vil si at den kan sette sammen 16 bilder i Sony sin Imaging Edge. Øyeautofokusen deres virker like bra som før, selv om det er 61 megapiksler. Men i tillegg til det så har den også fått samme real-time tracking som A9 har. Attpåtil det så har du real-time tracking i video, med øyeautofokus også nå i video. Nå kan man jobbe på store blenderåpninger med bevegelse i video, uten problemer. Det som er litt morsomt er at hvis man slår dette kameraet på i APS-C-modus, så ender man opp med 26 megapiksler og har da en buffer på over 200 bilder. Med alle disse forbedringene, både med tanke på huset, oppløsningen, APS-C-modusen, så vil jeg si at dette kameraet vil passe egentlig til alt. Her kan du gjøre high-end motorshoots, du kan gjøre arkitektur med pixelskift, man kan gjøre landskap med 61 megapiksler, og så plutselig så kan du fange ørner i flukt på 26. Og hvis dere har noen kommentarer, spørsmål, eller noe dere lurer på angående det kameraet, så er det bare å skrive i kommentarfeltet under, så joiner vi diskusjonen der.